Mitt spørsmål går til utenriksministeren. Vi har alle tett fulgt begivenhetene som nå utspiller seg i Tunisia og Egypt, og det er begivenheter som også følges nært av andre land i regionen. I forbindelse med EU-toppmøtet 4. februar ble det vedtatt å bidra til «en fredelig prosess med alle tilgjengelige og styrkede midler», og rådet fordømmer voldsbruk og forsøk på å hindre fri flyt av informasjon. Rådet har også understreket at overgangsprosessene må starte umiddelbart, og det må finne sted politisk reform og frie valg som respekterer menneskerettighetene. Blant annet har Catherine Ashton lovet assistanse fra EU når det gjelder valgobservatører til de valgene som nå skal finne sted. Og kanskje enda mer konkret og enda mer interessant er at EU har signalisert meget tydelig at de står klar til å etablere nye partnerskap med de landene i regionen som foretar økonomiske og politiske reformer. EU har vist en pådriverrolle i den situasjonen som nå har oppstått. Norge har etter min oppfatning inntatt en vente-og-se-holdning. I et svar på et spørsmål jeg stilte utenriksministeren 19. januar angående begivenhetene i Tunisia, så oppgir utenriksministeren at vi fra norsk side vil følge utviklingen i Tunisia nøye og løpende vurdere hva vi best kan bidra med. Det vil være naturlig her å holde tett kontakt med EU og vurdere støtte til felles europeiske initiativ. Og jeg lurer på hva utenriksministerens vurdering er av hva Norge faktisk kan bidra med når det gjelder konkret og praktisk støtte til valg- og demokratiprosesser i disse landene. Utenriksminister Jonas Gahr Støre. Dette er et godt og viktig spørsmål, og jeg kan bekrefte at regjeringen følger denne utviklingen nær sagt fra time til time, døgn til døgn, ettersom den utspiller seg, og vi ser stor bevegelse. Det er en sammenheng mellom det vi ser i Tunisia og det vi ser i Egypt, men det er heller ikke likhet, for landene har sine særegne situasjoner. Og jeg kan egentlig svare ganske kort på det spørsmålet, at jeg tror at europeiske demokratier vil være rede til å støtte den demokratiske bevegelsen vi nå ser i Nord-Afrika. Dette er land som grenser tett til en del europeiske land, lenger unna for land som Norge, men der vi er tjent med at det er stabilitet og utvikling, og ikke undertrykking på den andre siden av Middelhavet. Det representanten viser til, for eksempel, hvis det skulle komme til en ny valgsituasjon i Egypt, som vi håper, det er varslet presidentvalg, det kan komme også andre valg som følge av reformene, så vil det være helt naturlig for Norge å vurdere i samarbeid med europeiske land valgobservatører. Punkt 2. Vi har i disse landene, kanskje særlig i Egypt, noe mindre i Tunisia, hvor vi ikke har diplomatisk representasjon, et ganske bredt kontaktnett med det sivile samfunn, som nå trekkes inn i den politiske prosessen. Uvisst hvor lenge det vil vare, uvisst hvor seriøse makthaverne egentlig er rundt den dialogen, men det gir nye muligheter til å støtte disse kreftene på samme måte som vi støtter demokratiske krefter i andre land. Det kan vi gjøre som Norge, og vi kan gjøre det sammen med våre europeiske partnere. Så jeg kommer egentlig tilbake til svaret jeg ga i januar angående Tunisia. Det er naturlig for Norge her å se hen til hva flere europeiske land kan gjøre sammen, utover det Norge måtte ha særlig fortrinn for å gjøre selv. Og jeg kan forsikre om at vi har, i tilfelle Egypt, et bredt nettverk med det sivilsamfunnet som nå kommer til orde, som vi kunne dra nytte på når det nå kanskje gis åpninger til å gi dem mer støtte i det legitime demokratiske virksomheten de nå engasjerer seg i. Eriksen Søreide til oppfølging. Ja, I den grad Norge kan bidra til å danne en bred front som støtter demokratiske prosesser, så er det noe Norge må være proaktive i forhold til. Noe av det verste som kan skje, er jo at det i disse landene oppstår et maktvakuum som baner vei for udemokratiske krefter, nå som veldig mange ting er i spill i landene. Norge har jo gjennom tidene vært kjent for å bidra med bl.a. valgobservatører, og finansiere valgobservatører til mange land vi for så vidt ikke har så nære diplomatiske forbindelser med. Aserbajdsjan, Moldova, Elfenbenskysten, Kirgisistan som eksempler. Og vi har på både Midtøsten-kapitlene og Afrika-kapitlene i statsbudsjettene en god del penger satt av til bl.a. demokratitiltak. Spørsmålet er, kan noen av disse midlene brukes konkret til å støtte opp under den prosessen som nå foregår og er på trappene? Utenriksminister Støre. På spørsmålet er svaret åpenbart ja, og det vil vi vurdere. Det vil vi vurdere via våre ambassader og i samarbeid med andre land. Kommer det til valg, og de valgene er av en slik karakter at observatører slipper til, så vil det være helt naturlig. Det kan vi komme tilbake til. Men det representanten peker på er jo en veldig stor utfordring, faren for maktvakuum og dilemmaene i det.
For det åpenbart at i kravene til den sittende ledelsen i Egypt om at de nå må i gang med overgangen, noen mener de bør forlate landet, de bør kaste kortene, og det kan være mange argumenter i den retning, gitt legitimiteten ved tidligere valg, så kommer nettopp det dilemmaet representanten peker på, vaktvakuum. Derfor vi på linje med det også EU har vært og USA har vært, ved å si at dette må være en ordnet overgang. De som har ansvar kan ikke kaste det ansvaret fra seg, men de må engasjere seg i en genuin og troverdig dialog med de demokratiske kreftene. Det vi nå ser kanskje konturen av, en slags sånn uthalingstaktikk på begge sider, og det betyr at denne situasjonen kan forandre seg fra dag til dag. Vi får en utenrikspolitisk debatt om noen dager her i salen som gir sikkert anledning til å gå ytterligere i detalj på det spørsmålet.